Jeg står nå i et ørkenområde noen mil fra grensen til Syria i Jordan. Her ligger Asraq-leiren, en leir hvor det bor 40 000 syriske flyktninger. Mange av flyktningene som bor i Asraq-leiren har bodd her siden 2014. I enhver flyktningssituasjon så ser vi at jenter er mer utsatt for vold og at barneekteskap øker. I Asraq-leiren så jobber Plan med å bekjempe både barneekteskap og forhindre kjønnsbasert vold.